til oss med å huske om, som jeg har hatt fortelle. Titt jeg. For tog om to, hvis det kan være sagt om nækran, hæsen hever nægavene av grøying. Og det kan det. Så kan den personen ikke bare bestemme seg til i alt eferdige grøve handa nå. Eller i alt eferdige hospitalige grøvene fem folk der. Så er det, hatt han måtte forstande. Sjålt ikke Paulus kunde grøve hvem som helst han ville. Han var og Malta. Og her var han som het Publius. Førsten her øyne, eller en løyer her øyne. Og han får inn til hans herre, men til stedet han knela i og be. Og så leier han hender av han. Sier du. Du måst alltid spyrja Gud. Det er ikke tu, det er Gud ut her, og Gud vit her, og i tjøkkenen til, eller hvordan man skal sige. Sjalt Jesus tar han tjekka gjør, han hei en partnerskap vi feiren. Han sier på en dag han skulle vete opp Lazarus, så sier han, feir, takk for at du hever hørt meg. Men vegna manna mykna tog segi til hvert. Ja, det som han akkurat har sagt. Lazarus kom fram og alt det. Og til at han ikke skulle dodja, det som han segi vi lærer for hverandre. For at han skulle tryggva. Men han har langt bygget til jøkkenen, eller tåser vi feiren om et her. Hva skulle de hente? Og han sier selv at jeg kan være selv om ikke gjøre. Det som er sånn ikke feiren gjøre, det gjør jeg. Så er det Jesus til han kom, så har han avmarsket seg. Han har avklatt en parst av dårdene. Men Jesus tar han tjekka gjør, tar han god kommende kjøte. Men ikke i fotlare fytlo. Ikke i fotlare kraft, ikke i fotlare dård. Tæs gå inn fram, tar han ommyndeist av fjallon. Tar Petur, Johannes og Jakob søvann, ombrøytan. Tar søvdar han i dård. Det stender her. Tar søvdar han i dård. Men tar han Jacksons när vanligvis så var han fullvis medvur och fullvis god, men han var avmarskad och i tog att han är ojlätt sig hållt, särskilt du. Det är här som Filippe blev två lärare. Han var i Guds mynd, men han avklädde sig till att vara inte hållt, men och var funnen i sni och en som medvur. Ja, han tog oss i holdet. Boja. Men. Petur tar han vakt i opp, eller tar han grønt i Eneas. Eneas. Jesus Kristus gjør det fruskan. Sier du, her var han, han visste det, det var klart. Han, men det var ikke han som gjør den fruskan. Jesus Kristus gjør det fruskan. Sier du, det var ikke jeg gjør det, jeg sier vi det. Nå, Jesus Kristus gjør det fruskan. Og
Johannes og Peter, vi fagre dyr, ta der stå her framme for haltamannen, som er 38 år, som er fødder lemmen. Silver og gull har vi ikke, men det som vi har, det gjør vi der. Og i navnet Jesu Krists, det gjør vi der. Det vil si at, men det var ikke han som bestemmer i nufer jeg gjør det der. Men det var tog at han var så tjona år inn, at han visste det. Så at hvis det god ikke atle jeg gjør noe her, så kunne Petra ikke gjøre det. Hvis det god ikke atle jeg grøver Publius, så kunne Paulus ikke gjøre det. Til her og i nøyegavan er, nøyegavan er at du er utvalder og kattlaver og god sier vittig, jeg vil bruke det så løsne her, eller tvost. Eller til at du opplever det, du finner det ut i. Men til omgang til Lukas som du kan ikke færre bresen ut her selv og ut din egna kjøtt og sier, nå får jeg gjøre, for jeg grøver noen folk. Nei. Og de som kunne genge ut i daglige, det er tog at de presser seg inn her, de fasta ganske i fyra viker til et eller annet, og ble uklatt kraftene, og så, og tjunast inn så at de får høyre øyne vel fra gode, og vite akkurat hvert god vil, hver han er, hver hans finger er. Hver hans hånd virker. Så at du sarst og vorst og i andan og i fullvisare trygg om hva god gjør. Så trakker du inn her og du handler. Men du er ikke to. Du er da to og god og god og to. To og god og god og to. Og ta i to ta taler Jesus Kristus gjør til friskan, så er det ikke to. Men Jesus og i tær. Jeg vil oppleve hans tingene her. Men hatt du et lov, hatt du noe som du måtte leve ui og genge ui og halka det til, og ta bløver simpelt enn hver du erst, og hver du hoksar om, og hver du gjerst, før du tømmer om døgnet, ass. Hver en vekkende tømmer så hoksar du om hans tingene her. Eller parstvis, ikke bare, men hatt du lever ui der. Og kalla god til omkring annan vei og så sånn at det ikke er lukka livandi ut der, så kan det være daun eller sånn der. Men presset det inn at du først og daglig er bia god, herre, gjemmer omkring gjerninger å gjere. Jeg innskje at blei brukt rattur og fytle tan langselin og tan trongtin til hjärsta og du støtter støvet bier god om å gjeva der slukka gjerninger. Så knappt så det etter her. Men til angant tog, to og der sjalven som bestemmer det, til hatt som i høyre negg, fullstendig avvidende folk sier, ja, hvis han er i nøygaven av grøying, hvor færre det ikke bare inn og et hospital og grøy all? Så du, hatt av lyset til at mannen vil null, forstande på hva det for noe. Han har jo slukket spottere som John MacArthur og jeg ser så kallet reformed baptist eller reformed calvinist eller hva det øyne. Men tar jo cessationists, tar trygget til at nøygaven er stegget her, og tog har der omgang opplevd nøyga, tar av nok dette. Og tar halda til at han som overhøver sier seg hava opplevd nekka og hava bifyrfalt og til blir grædd og sier, ja, så halda det til at hvis du hever til han øyegavna, så kanst du gjøre hva du vilt. Og det kanst du slett ikke. Hatta løser fullstendig avvidenhøyt om at det her. Egentlig er det spott at hos oss hos nær. Det er en partnerskaper. Og til omgang til tog, omgang tog. Det er ikke sånn at tog hever, og tog kan gjøre vite hva du vil. Tog er Guds ambo. Det som løser at her, det som stender i gjerningen av apostlene, er det nøytjan,
A god gjørde vi handum, ser støk kraftarverk vi handum Paulusar. God gjørde, ser støk kraftarverk vi handum Paulusar. Så at fra hans allikam var ført, du varst svintur og ditten datten til løtta det og til sjuko og sjukdamane vits. Men god gjørde det. Og hatt nekka som du kan skenke inn ui og være egla sterskt ui, så at du hatt det som at det til å genge inn under Guds kraft, så at du gonger ui henne, til at du tror ui henne er en boble av Guds kraft, hva er det som vi viker? Og det sånn at du gonger ui henne her, og det hender negv ting, så det allikevelig til. Det god vit her. Hatta vil geva allun að forstanda hatta grunnleggjandi. Ongin sum hevur nægan av gróing ella av að gera kraftargeri kan gera ta sjálvur. Ikki ein. Tu at gongu du jast nær, so er at til alla tit her at tu spurt halli andan og tu fersk lukka sum tu det at du gonger, det du kjem til en menneske, og så det til hva som det er god her. Er god vi, løyer han her, vil han ikke her, og man spyr han. Og til annakvart ditt når åpner, eller det lukka her. Sånn kjenner jeg det. Annakvart ditt når åpner god, akkurat som du følte løytan, du følte vinduseklene, og så handlar det om en tan vindrin Guds kraft. Ella te at det bara dett og lukka at vart så hendr ikkje. Og te kanst du kjenna og vita arn du ser nakka. Arn du leggur hendur og arn du beir. Og han som leitar av andan, han fer her som han leitar. Han føler det, han veit det. Og føler han det ikke, kjenner han det ikke, så ganger han det kjøtten. Så det han som ganger sjølver. Og så kanskje du, hva sagt du, øyne hver kan bia fire enn menneska. Men han bia fire enn menneska, gav god kanst du, gav god vilt du. Så sagt du, det øyne ikke gjør her. Så sagt du, at her bia fire enn falskje, øyne hver kan bia fri en nøren. Men tar vi snakke om at grøva, så det god som grøyer. Og tar du kjemur her som gods ambo til å grøva, så legger du ikke hendra og bia gav og god grøva. Nei, tar jeg du lengst igjen spurt god om man vil grøva eller ikke. Lengst igjen spurt. Og har du presset inn til god og du finner ikke svær etter et ja, så kommer du vid grøyngene. Så djever du grøyngene. Så det som Peter og Johannes, det som jeg har, det djever jeg til her. Og i navnet Jesu Krist, statt opp og gakk. Så det på tannmaten. Og hatt det her til slett ikke forstander på tid som jeg har nok tatt det. Du gjør det spottet her. Jeg hadde tilskuld for at huksa deg om og virkelig skamma deg av og vende om her som tingene vi vujtjande, og djevast av spotta. Alvar at hos. Det er det som jeg vil si at deg, Jesu vel, amen.